Hallo, og velkommen tilbake til Hildur Taster. Jeg tester ut i dag World of Goo. Jeg liker musepekeren min, den er utrolig søt. Så jeg går ut ifra at jeg må begynne på kapittel 1. Hva er navnet mitt? Slimklom. Det er sommer. Ok, så det er flere baner inni her da. Going up. Easy as a goo pie. Drag and drop to build to the pipes. Ok, så det ser ut som de kan... What? Hvis jeg bare liksom bruker øynene mine, så kanskje... Ok, så det er det dette går ut på. Det er jo... fint. Yay! Jeg håper de liker oppi liksom... klisja fast inni der. De hørtes noe glad ut i alle fall. Oh no! Hva er de søv der? Interessant. Et skilt der. From across a small divide, another mysterious pipe appeared up in the sky. Its opening looked warm and inviting. The goo ball seemed to wonder where it might lead. Design painter. Ok. Så her er røret. Der er også et skilt. How did I get up here? The adventurous sign painter. Ok. Greit. Spørsmålet er, kommer vi liksom til å sige ned hvis vi gjør sånn? Om vi kanskje... Gud. Jeg er litt bekymret. Kan vi gjøre det mer stabilt på noe vis? Ok, vi må vekk her nå. Sånn, ja. Det må nå være nært nok. De virker så glad. Men hva med dem vi liksom brukte? Det er jo litt trist da. De får ikke være med, liksom. Jeg syns synd på dem. Yay! Hang low! Ok. Wake up the sleeping goo. Det er mange av dem! Det er skilt. Hvorfor er alt svart-hvit? This cave... vi er i en cave. This cave looks like it's been undisturbed for thousands of years. Until now! When the pipe broke through the ceiling above, the sunlight must have blinded this rare albino goo balls. They didn't seem to notice when it began to snow. Maybe they would wake up if they had something to jump onto. Design painter. Det flere skilt her noen plass? Oh my god. Det helt der oppe. Hallo, kompisar. Oh my god, de har våknet opp.
Ok. Så bra. Brutt. Skal vi se da. Oh no! Jeg skulle ha bygd mer. Hvorfor rester alt? Jeg lurer på om jeg er for treg. Kom igjen, skyndt dere! For ting... Nei, det er en som ligger og søv! Oh no! Så trist! Jeg trodde jeg hadde fått med meg alle. Nå... Oh. Ah ja, han kanskje våkner opp senere. Hvem vet? Vi tar ett level til. Før vi gir oss. Jeg likte det her. The ground shakes. Uh-oh. Kjem det noe skummelt? World of Corporation. Now open! Oh no. Let's go shopping! Oh wow. It's unlocked. Okay. Interessant. Jeg vet ikke om jeg var... Bør bli bekymret, eller ikke? Det hørtes ikke helt trygt ut. Ok. Er det der og slimes? Det var ikke det jeg mente å gjøre. Ja, ja, greit. Open the gates and fly, monkeys, fly. But don't forget about me, ok? Sincerely, the paint signer. Så dem kan jeg ikke bruke. Kan jeg redde han? Oh! Ok, dem... Kan vi ta dem med til dem? Jeg forstår. Men, blir vi jo treff? Ok, jeg tror det her går greit. Yay! Ok, jeg liker det forskjellige funksjoner og sånn der. Så det blir liksom ikke så veldig monotont. Snedig. Jeg har aldri prøvd World of Goo. Jeg har liksom hørt om det ganske ofte. Jeg vet, jeg har hatt folk i gamle Sioko som har snakket varmt om det, men... Nei! Dette likte jeg. Oh my god. Oi, oi, oi! As you complete levels, the extra goo balls you collect are sent here. Oh! How nice to see them again. Though they seem to have lost their essence. This must be World of Goo Corporation's sleek new campus 2.0. They say employees are given free cereal and they ride to meetings on scooters. World of Goo Corporation executives say this area is infinite in all directions. Strange, everyone just wants to build up. What's up there anyways? See you real soon, the paint signer. Paint. Ja, paint. Paint painter, tenkte jeg å si. Design painter? Jeg vet ikke hva jeg sa en gang. Ok, så her er alle sammen. Jeg lurer på om man liksom må bygge noe annet vei enn oppe. Fordi at den var lengre unna enn det den var.
Og jeg kan faktisk plukke dem løs. Ah, ja. Dette var en trist plass å være. Men ja, da har vi testet det her litt. Jeg synes det var veldig morsomt. Jeg kommer sikkert til å pekke der med det her senere også, for å si det sånn. Jeg er nysgjerrig. Og den musikken her er fantastisk fin da. Det må sies. Jeg får liksom bare lyst til å dans. Jeg vet ikke helt. Uansett, takk for at dere så på. Så snakkes vi i neste episode. To Hildur tester som ikke blir med det her spillet med et annet spill. Ok, ha det bra.